Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi løser rasjonale ulikheter. Måten vi gjør det på er ganske lik det vi har sett tidligere, men vi må holde et ekstra øye på nevneren og se hva som skjer når den er null. Vi skal løse ulikheten x pluss 1 delt på 2x minus 1. Så skal vi se når dette her er større eller lik 1. Og da ser vi at vi har et uttrykk i nevneren her som kan bli null. Det er null hvis x er lik en halv, og derfor er uttrykket udefinert hvis telleren er null. Så x lik en halv er ikke noe løsning her. Bortsett fra det så jobber vi med den på vanlig måte. Vi flytter alle ledda over på venstre side slik at vi får x pluss 1 delt på 2x minus 1. Flytter vi et tall over, da får vi minus 1. Og da skal dette være større eller lik 0. Og så kan vi utvide og få på felles brøkstrek. Og da ser vi at vi får x pluss 1 delt på 2x minus 1. Den har vi ikke rørt enda. Og så utvider vi det tallet slik at det står 2x minus 1 delt på 2x minus 1. Så dette leddet her er fortsatt 1, men nå ser vi at vi kan sette på felles brøkstrek. Og dette her skal fortsatt være større eller lik 0. Vi setter på felles brøkstrek. X pluss 1 minus, her skal vi være litt varsomme, pass på at fortegnet inne her blir riktig. 2x pluss 1, fort gjort å glemme den. Så deler vi på 2x minus 1, og dette skal være større eller lik 0. Kan vi trekke sammen telleren, og da ser vi at x minus 2x er minus x, og 1 pluss 1 er 2. Så da får vi 2 minus x delt på 2x minus 1. Så skal vi se når dette her er større eller lik 0. Det neste vi skal gjøre nå er å se når er telleren 0, og når er nevneren 0. For det er nemlig når telleren er 0, eller når nevneren er 0, så vi kan få et fortegnsskifte på den brøken her. Så kan vi sjekke teller først, og da må vi se når er 2 minus x lik 0. Jo, det er jo når x er lik 0. Så da har vi nullpunktet til telleren. Og så kan vi også sjekke for nevner, og det vet vi jo egentlig allerede. Men 2x minus 1, når er det lik 0? Jo, det er for x lik en halv. Så da har vi to potensielle punkter hvor denne brøken her kan bytte fortegn. Så det vi må gjøre nå er å sjekke hva fortegnet til det uttrykket her er på litt sånn klokt valgte punkter. Og da velger jeg å sjekke for x lik 0, fordi det er litt mindre enn x lik en halv. Så vil jeg sjekke for x lik 1, fordi det er mellom x lik en halv og x lik 2. Og så vil jeg sjekke for x lik 3, fordi det er større enn x lik 2. Så her må man bare velge punkter som ligger i disse intervallene, ikke en og prøve å velge verdi som er litt enkel å regne ut. Men da tester jeg nå, sjekker uttrykket for x lik 0. Så det jeg gjør da er å sette x lik 0 inn i det uttrykket her sånn. Og da får jeg at 2 minus 0 delt på 2 ganget med 0 minus 1. Se, da får jeg 2 delt på minus 1, så dette her er negativt. Så gjør jeg det samme for x lik 1, da ligger jeg mellom x lik en halv og x lik 2 et eller annet sted. Og da får jeg da at 2 minus 1 delt på 2 ganget med 1 minus 1. 2 minus 1 er 1. 2 ganger 1 er 2, minus 1, det er også 1, så da får jeg 1 delt på 1, så dette her er positivt.
Og så sjekker jeg til slutt for x lik 2. Og da får jeg, unnskyld, x lik 3 skulle det være. Og da får jeg 2 minus 3 i teller, og 2 ganget med 3 minus 1. Og dette her er minus 1 delt på, skal vi se, 6 minus 1, det er 5. Og dette her er negativt. Så da vet jeg noe om hva fortegnet til denne brøken her er mellom disse nullpunktene. Og da er jeg klar til å tegne en fortegnslinje. Da tegner jeg en fortegnslinje slik. Der. Så setter jeg inn de aktuelle punktene, nemlig x lik en halv, det er nullpunktet til nevneren. Den er sett inn x lik 2, som er nullpunktet til telleren. Og så, ja, jeg kan tegne noen sånn hjelpelinjer, sånn stipla linjer. Sånn, der vet vi det. Vi vet at for verdi som er mindre enn en halv, så er uttrykket 2 minus x delt på 2x minus 1, da er de negative, så da skriver vi litt sånn stippla, som det. Så vet vi at denne brøken her, den er positiv for verdier som ligger mellom en halv og opp til 2. Så vet vi at den er negativ 1 for verdier som er større enn 2, så da skriver vi sånn stippla. I disse punktene her så vet vi at når telleren er 0, da er uttrykket også 0. Så da skriver vi det ved å tegne en 0 oppå der. For x lik en halv, da er den udefinert. Da skriver vi en sånn pil på hver side av en halv her. Og det er for å indikere at vi kan ikke si noe om hva som skjer når x er lik en halv. Den er udefinert, rett og slett. Men uansett, da har vi kommet fram til en løsning, for vi ønsket jo å finne ut når dette uttrykket her var større eller lik 0. Og da ser vi at det uttrykket her er større eller lik 0 når x er et element i mengden ned til en halv. Da skriver vi med en sånn spiss parentes, slik. Og så er den positiv helt opp til og med 2. Og da tar vi med en sånn firkantparentes for å indikere at verdien 2 er med i denne mengden. Mens den spissen her, den indikerer at vi går ned til, men tar ikke med verdien x lik en halv. Og da har vi løst ulikheten.